Ja, det var TV2-nyhetene for i kveld. Jeg er Lars Jonsen, og vi ses igjen i morgen klokken 9. Dette var NRK-nyhetene. Jeg er Trond Gjøran Ludvigsen. God kveld. Skål da. Jeg høyner med hammeren. Høyner med ladan. Det er ikke bra nok. Hus også. Høyner med villan. Høyner med tandefe. Ivar Dyrhaug. Jeg satser. Hverdag, mammi. Er du bra? Check. Jeg ser. Bare tid. Bare konge. Ja, ja, ja. Den var det. Jeg satser hele stasjonen. Jeg aksepterer utfordringen. Jukser du? Å, rakkeren. Har du juksa hele tiden? Jeg utfordrer deg til duell. Jeg aksepterer utfordringen. It's on, bitch.